Ja, bra. Da Lumbago. Det som Kalle Klon. Kalle Klon er en artillerihode som har mye artillerihode. Kalle Klon. Kalle Klon. Han dro til sjøs og sovnet og lot båten følge strømmen. Og da han våknet opp så han en øy var den en del av drømmen. Kjør sleip. Ikke deg! Nå er det vårt show! Sett i gang showet. Hei og velkommen til fotball. Velkommen skal du være Bernt, og velkommen skal du være Morten. Tusen hjertelig takk, Martin. Hvordan har gjenåpningshelga deres vært? Fantastisk. Lørdagen, jeg lå hjemme og så på TV. Jeg så på dykkeklubben med jentene, Dive Club på Netflix, for vi er ferdig med Outer Banks. Gikk videre til Mr. Inbetween. Sesong, slutten av sesong 2. Den går veldig, den går en meget pang, bra pang. Serie. Men for meg så går den ikke pang, pang, pang. Gjenåpninga. Ja. Satt du hjemme, satt dere hjemme og så på TV? Nei. Jeg var på Fantorangen nede på Spikersuppa, og det var herlig å se livet nede på Karl Johan. Ja. Folkehavet som var der og tok imot oss. Tenk litt hvordan Bernt tenker oppi sitt eget hode. At folkemengden er all eyes on me. Og bare gå der. Han er å se på Fantorangen, og folk har tatt imot han. Ja, ja, ja. Det er en ting vi må gratulere Morten med. Du er semifinalist i Vixen. Ja. Jeg blir forferdelig stolt over å ha en i gruppa som er der, helt oppe, semifinalist i Vixen Awards der. Ja. Og jeg kan nesten ikke få skryte. Jeg synes det er fortjent. Ja, det... Han har vært god opp på sosiale medier siste året, Morten. Men jeg skjønner ikke hva... At den er heit der oppe, og jeg ser de andre kandidatene der. Ja, det er de andre minst like gode som det. De andre kandidatene er blant annet Wasim Said og Marcus og Martinus. Som årets influencer innenfor underholdning. Ja, men det er, de andre gjør jo, driver jo med noe, for eksempel Wasim Said, han driver jo med noe ordentlig, ja. Så lager han litt sånn, for å få fokus på sine saker, så lager han litt sånn artige ting rundt det. Det skjønner jeg at man blir årets influencer av underholdning. Og Caroline Karokul, de med fashion, mote, og kanskje lager noe artig der rundt det. Det, jeg er jo bare regnjøgler. Hva er jeg? Regnjøgling, er det underholdning? Men hva er det jeg influencer? Uansett, du la ut det her på din Instagram. Ja. Du bare vil ikke ha noe med det å gjøre. Jeg synes det her er så smålig. Smålig? Altså, hvorfor skal jeg ta plassen til noen som synes det er gøy med Vixen? Så. Martin, hei. Takk for nominasjonen. Hvordan kan jeg melde meg av? Vennlig hilsen, Morten Ram. Det er... Smålig. Jeg synes det er på grensen. Når du først, folk har setter pris på det. Nei, ok, men folk da. Det er jo folk vi snakker om her. Setter pris på det arbeidet du gjør. Og så mye arbeid du legger ned i sosiale medier. Og så det her takken han får når han prøver å strekke ut en hånd og si, vet du hva, Morten? I år har du selv med levert på sosiale medier. Kje? Da synes de at det er rett og slett grinebitende oppførsel fra unge ram. Og da hadde det kanskje vært, da burde jo kanskje de som ser på gå inn og stemme på Morten da. Godt forslag. Dette er jo sånn som Mats Hansen egentlig burde ha. Hvis Mats Hansen hadde tenkt på andre enn seg selv, så hadde han gått inn her og faktisk laget en kampanje for å få Morten opp og frem. For det er hyggelig at folk ser på det jeg gjør, og det må jeg være ærlig. Bra, Morten. Jeg synes det er artig at folk liker at jeg gjør underholdende ting, for det er det jeg driver med. Og jeg synes det er jævlig gøy å kødde og røre rundt og lage halloi! La oss si at du, folk går inn og stemmer på deg da. Og du blir en del av finalen. Kommer du til å møte opp der da? Nei, sender jeg han der i lookalike-en min fra Osterøy, eller han Kjetil Eide. Han som er clean lik. Ok, Morten. Det er en ting vi har pratet om. Ja. Og det er et alvorsord vi har... Vi vil ta med Bernt. Ja. Nei, det er jo at Bernt var jo en fremtredende og toneangivende person i norsk toppfotball. Ja. Topptrent, full av iver, vigør. Etter han var ferdig med fotballkarrieren, så har det vært dalende. Trappetrinsmodellen har gått feil vei. Fortere. Er helt ned i kjelleren, og snart blir spist opp av den ovnen, den kakkelovnen, som er hjemme alene, som står og bjeffer ned i kjelleren, husker du den? Ja, jeg husker det. Ja, der er Bernt nå. Og det er på grunn av en ting, det er at han ikke rører på seg. Ja. Når han var ferdig, så var han ferdig. Og jeg skjønner at elitespillere, som trener to ganger daglig, har holdt på med hele livet, er fått nok. Så nå er det nok. Nå er det bra, Bernt. Nå er det bra. Nå holder det. Nå er det bra. Den, nå er det bra, liksom. Den 16. november så skal du spille kamp for VG Bedrift mot Bryggebermen.
Morten skal være med. Vi skal finne ut hvem som er best av dere i fotball. Vi skal få det tilbake i form. Derfor har vi tatt en tur på Aleris og fått undersøkt Bernt og hva han har i kroppen egentlig. Bernt Hulsker. Bernts historie er unik. Bernt debutert i 1995 for Vestnes, og med over 100 kamper for Molde, seriegull med Vålerenga, utenlandsproff i AIK, ned og opprykk med Start, endt karriere målløst i Stabæk. Deretter ventet TV-bransjen. Veien fra eliteseriereporter har vært lang og kronglet. Bernt har ikke alltid gjort en like god figur i ruta, men oppdragene de fortsatt å renne inn. Out, i 2021 har han takket ja til alt han har blitt spurt om. Hva er det som skjer når jeg blir redd? Du ikke gjør sånn! Noe som har ført til en endeløs rekke TV-programmer med Bernt Hulsker. Men suksessen har sin pris. Samtidig som antall TV-opptredene spratt i været, gjorde kiloene det samme. Og antall hårstrå på høyet har falt til et historisk bunnivå. Resultatet er en viss suksess karrieremessig, men en total kollaps på den fysiske tilstand. Helvete! Nå holder det, Bernt. Som venner av deg orker vi ikke å sitte og se toget kjøre rett i murveggen. Bernt! Bernt! Her må det jobbes, og jobben starter nå. Men jeg er veldig spent i dag. Jeg kommer til å grave meg litt ned. Hvis jeg nå kommer her ut som en 63-åring, Anette, det må jeg bare innrømme. Men da kan vi jo ta noen målinger, sjekke kroppssammensetning, og så gå gjennom kostholdet ditt, sånn som det er nå, og se hva vi kan ende opp med. Ja. Så trenger jeg noen sekunder. Har dere fettsuging her på Aleris? Er det en god snarvei? Fettsuging er ikke noe jeg anbefaler. Er det noe du har tenkt på? Om jeg har tenkt på det, svarer jeg ja. Alt er aldri gjort. Du har en fettprosent på 25,6, vekt på 97,8, metabolsk alder 52. Det er selv ikke verst! Og du var fornøyd med det? Ja. Ja, det er jeg veldig fornøyd med. Hvis jeg setter meg litt flid her nå, så skal jeg ned til å bli på 35 år. Det er jo helt mega motivasjon. Hva har du tenkt å gjøre da? Jeg har tenkt å spise bedre, og så må jeg jo da bevege meg. Ja. Hvordan er det med vekta, tenker du at den skal prøve? En 5-6 kilo hadde ikke vært dumt, altså. Ikke sant? For det gjør meg litt mer mobil og litt sånn, jeg kjenner av og til, oi, så her er heisan. Ja. Det skal ikke gjøre det i 44 år, når jeg er i sofaen, og så blir det liksom den der trillingen av sånn det her og sånn. Det er ikke nødvendig. Nei. Men har du med noe matdagbok? Det har jeg. Baguette og løbbiff med pommes frites og bernais. Du spiste en softis imellom. Du spiste en softis imellom der, ja. Er den skriden, eller? Nei, da. 5 vafler med syltetøy, vin og brus. Og når jeg og Morten da kom til hotellet igjen, så får vi innom Mix og kjøpte smågodt. Jeg hadde ikke lyst på smågodt, egentlig. Men det var Morten som tvang meg. Men da sa Morten, vet du hva, nå er vi på tur, Bernt, sa han, så nå skal vi ha smågodt. Ja, det hadde ikke du noe behov for. Jeg hadde ikke behov for det. Nei. 4 kaffe, pastasalat, 2 egg med bacon, 2 glass juice, 6 pils, vin og drink, kyllingklubba, dumplings ganger 4, 2 croissanter med ost og skinke, full meny i McDonald's, pekingsuppe og biff szechuan, og en liten milkshake og en brus. Dette er en helg. De sier jo ofte... Jo, men dette er ikke en standard helg. Og her er faktisk en uke der jeg ikke har barn. Hvordan ser en uke da med datter ut da? Et horn og en halv liter vatten til frokost. Pizza med bernaisesaus. Pizza med et glass vann. 2 dl yoghurt. Pinneis, 4 kløver. Banan og god morgen. Club sandwich. Stor skål med kavring og kefir. 3 brødskiver med nougatti. Stor glass melk. Skål med kavring, kefir. 2 kyllingfiléer med litt potet og champignon. 3 skiver med leverpostei. Superbrød. Halv porsjon med ribs, glazed fra Lucky Bird, med tilbehør, popcorn og saft. Og nå skal det ikke være noen drastiske endringer, men litt mer fruktbær og grønt, litt mer fisk, litt mer meieriprodukter, ja. Litt mer grovt brød, på bekostning av croissanter og horn og sånt. Mm. Litt mer væske. Åh, ja, jeg var redd for at du skulle være sånn knallhard nå, men du har forstått pasienten. Da vil jeg bare si tusen takk. Mm. Jeg skal ta det til meg. Og jeg skal etterstrebe det så godt jeg kan. Ja. Så nå har jeg kostholdet på plass. Mm. Og så får jeg se hva jeg gjør med trening. Ja, den lista var lang. Den uken med barn var ikke så gæren, for der var jo litt grov, litt yoghurt sånn innimellom. Ja, ja, ja. Den der alene-uka, den var jo helt... ja. Det er jo bare å tenne seg en kistespiker og takke for seg. Ja, ja, det var det. Men det hørtes verre, for vi var på tur.
Men du var veldig fornøyd med at du var bare 52 år i kroppen. Det var verre. Det er trist at jeg stod her, og så jeg ser meg selv. Det er oppriktig. Ja. Jeg er oppriktig liksom glad for 52 ja. År når Annette Jeg skal ikke røpe min, men for vi har gjort det, vi har tatt dette her for å sjekke startskuddet på, på bordtenniskammeraten også, så, så jeg, men jeg kom bedre ut enn Bernt, ja. Min alder var 22 år. Ja, og han er 20 år yngre. Du løper jo maraton annenhver dag. Ja. Nei, ikke akkurat. Og du sier at du skal, uansett, og du sier at du skal på under 35. Og du var jo oppe i ørene, ja, for du var gutten, men så har du løpt til brønnen og hentet vann, ikke sant? Ja, det måtte det. Så du har det jo i kroppen, i fiberne. Målet her er at, å få deg tilbake på fotballbanen på ja. VG bedriftslag. Mm. Kan jeg få spørre meg en ting? Er det muligheter for den der dørstokk, er det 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 heter? Dørstokkmila? Ja, er det ikke det? Jo. Å komme seg ut og over den, er det mulig å få på en personlig trener? Ja, vi har ordnet det. Jeg har ordnet det på fredag som kommer nå, og i neste program, så får vi se hvordan Nick, eller går da, når du skal være med personlig. Det her skal bli det, like, på helt på linje med alle andre sånne programmer. Vi skal ha helt likt opplegg, og du skal se resultater. Det er jo konge, og det er digge folk. Heng med. Digger å se tjukke folk bli tynne. Ja, da gjør det. Ferdig. Heng med videre Finito. I serien. To streker under svaret. Ja. Så tjukk jeg ikke. Så får vi se hvordan det går med Bernt i treninga. Vi får jo masse ja. Greier på Instagram. Og vi har blant annet fått spørsmål. Hvem er skaperne kjøp? Oh, ja. Da har vi vært innom i podcasten Enkel servering og bare skrapet litt på hvem som er skaperen av kjøtt. Vi har lagt det litt dødt i og Morten, det er litt betent. Ja. Det begynte jo med altså, det var jo det mange som sa kjør da, kjør og hele travmiljøet oppe i Lillestrøm så er jo kjør da, sånn der anti-man. Ja, og der kommer det jo brillelig fra selvfølgelig, ja. Det vet vi. Så har det blitt kjør! Ja, men H-en, det er H-en jeg vil ha. Ja, vi snakket litt om det, ja. Og så vi tilbake på SMS, vi hadde en sånn liten i chat da, hvor langt tilbake kan du finne til å skrive kjø? Jeg klarte å tracke tilbake til Marshall, og det var samme var med deg også. Ja, jeg tror vi var på forrige år, Jonas, begge to var på forrige år i 2020. Men så, hvem er det som er opphavet? Ja, men altså, jeg har jo en kommentator i TV2, Robin Grov. Ja. Vi har jo gjort men tatt det videre til det for å ta miljøet, som vi sier da, rundt Rabban og på Romerike. Og der, ja! Der er det grunnen av ingenting. Nei. Men det bunner i kjø. Ja. Einar og kompisene har sendt oss en video fra en hyttetur de hadde, og da ble det litt kjør. Mm. Oi. Det er sterk. Meget god den første. Ja. Ja. Ja, la det i først. Verdensklasse. Ja. I ler godt, og alle i Haaland-trøyen, alle i Dortmund-trøyen, det vet du hva, det er så fasit. Og det der, å ta seg tida. Ja. Og bruke kjærlighet i kjøen. Det er sånn at, ja, altså, det er ikke alltid at man må ut med volym, sånn som vi ofte gjør. Nei, det er jo der det startet, det er den lille der. Det var den som var åpningen når jeg dro den der, at det var lille. Og den første han drar der, den timingen han har, den er fingerspitsgefühl. Ja, fingerspitsgefühl. De har på seg Dortmund-drakta, for de kaller det for rusedraktene sine når de fer på hyttetur. Bare de fire. Der er fire gode gutter. Her kunne jeg kost meg i godt lag, tror du, Morten. Ja. Dette er en guttetur. Julian Nagelsmann er 34 år og hovedtrener for Bayern München. Og sånn her farter han rundt på trening. Ja. Min fetter Bernt Elias, han har et sånt brett sånt her og fær rundt med og ungene sine som sykler framfor seg, så går han bak det her. Og han sier at det her er jo den sånn klassisk, hva faen skal det hete da? Når du kommer i mitt livskrise greier. Ja. Han er for ung for det der, og det er ikke kult. Han er midt i mellom, han er hverken 40 eller 20 år. Han er 34 år og holder på med det her. Og så er en trener for Bayern München. Jeg hadde mistet respekt hadde jeg spilt for Bayern München. Sånne ting. Kommer susen etter trening med det her. Og liksom han prøver å være litt sånn fremme i skoene her. Du har gnagsår i hælene. Og øynene mine blør når jeg ser det her. Det er forferdelige bilder. Det er det som er verre enn at de kjører på disse her femkomstmidlene, det er at de, når de er dritgode på det, ja. Og de er chille, og de bare smyger gjennom trafikken, bare... Godt poeng. Det hadde jeg helt greit på. Det poenget der, det er kanongodt. Du flyr rundt da med... Hadde han liksom prøvd det også, i første gang, ja, ja. Da har det vært charm.
Faen, det er så... Karl-Heinz Rummenigge og Dieter Hønes, hva de tror om det der? Du så ikke, ikke på trenere på 90-tallet som kom på trening på snakeboard? En... Snakeboard, husker du den? Om jeg husker det? Om jeg... Sånn? Nei, sånn? Nei, sånn? Sånn er det, ja. Ja, det sitter enkelt og greit. Vi har fått en spørsmål fra en som heter Gay Rekel. Hvordan vil kjendiser at vi vanlige skal oppføre oss rundt dem? Jeg møtte Morten alene i verdens lengste gang på City West i Dublin. Holdt unaturlig lang øyekontakt, men tort ikke si «Hei, jeg liker deg, synes du er flink og artig fyr». Hvordan vil du at folk, den gemene hop, skal forholde seg til deg? Det er vanskelig, det er komplisert. Det er ikke veldig komplisert, men noen ganger... Jeg synes det er veldig artig å prate med folk. Jeg synes det er gøy å møte nye folk, liksom jeg er litt nysgjerrig på noen, og det kan bli en underholdende kveld, da, for det er ofte på byen du tenker på nå. Eller, kanskje. Kanskje, og da, det har jeg med det. Det at noen ganger så har jeg lyst, andre ganger så har jeg ikke lyst. Og så er det på en måte jeg som skal styre det. Nei, da er ikke dagen hvor du ikke skal prate med meg. Så jeg synes det er hyggelig at folk sier hei, kan jeg gjerne hilse. Men ikke kjøp en øl. Og tro at den ølen der, den er betalt for en halvtime med prat. Ja, det, nei. Hva du synes, Bernt? Hold dere unna. Hold dere unna bare. Ja, det er ikke å le av. Den ølen blir fort en halvtime, en time, en halvannen time. Kommer du med sprit derimot en liten akkvitt, så får du 15 minutter, Jens. Der er vi ferdige, men. Hei til enig. Geir Ekel, du får den her i posten, en Bluetooth-taler som Citroën har ordnet, så kan du høre på musikk når du vil. Og holde deg unna, og hold deg unna oss. Du kom til meg. Du kan høre på enkel servering podcasten vår, men gå og prate med Martin Sleipnes. Han trenger en jeg tar alt jeg kan få. Ikke for mye, da får han sikkert popsjokk på dag 3, hvis det er han som kommer og sier at han er litt dårlig. Vi skal til Bernts fasit. Bernts fasit. Det er toppoppgjør i Obos. Ja, å nei. Vi skal til Ålesund. Å nei. På søndag. Skal vi få... Altså, det store spørsmålet er, skal vi få Kjetil Rekdal i Eliteserien? Mm. Det sa jeg i dette, this very studio, så Lars Ulrik sa alltid det. This very, around this very table, around this very guitar. Lars Ulrik? Lars Ulrik Trommis i... Metallica. Ja. Det er riktig. Dansk. Oddsen på at HamKam rykker direkte opp er ei. IT? Ja, det er for lavt. Men sier ikke det litt om... Det var eitrandes. Eller vilt. Eller vilt. Det er Kjetil Rekdal. Stor sannsynlighet det. Og hva Kjetil Rekdal har gjort? Ja, det er fantastisk. Og han er høy og mørk om dagen, og det fortjener han. Det fortjener han. Han har gjort en fantastisk jobb med HamKam. Men av de fire lagene som er på topp, hvem ville du spille på, på direkte opprykk? HamKam vil jeg nok ha der, og Ålesund. Jerv, Fredrikstad. Ja, Fredrikstad under der. Nei, Jerv og så Fredrikstad på fjerde. Men det jeg kan si, det kan jeg være med henge meg på, det er at om HamKam hører hjemme i Obos, det vet jeg ikke. Men Kjetil Rekdal hører hjemme i Eliteserien. Hvis du skulle spille på ett lag som rykket direkte opp, hva ville det vært? HamKam-kameraten, da. Ja, da blir det... Men oddsen til 1-10? Mm. 5000 deg, da sitter vi igjen med... Så sitter vi med nøyaktig. 50 kroner. Mm. 500. Jo, 10% av 500, det er nok 50 kroner, det. Ørnes Dagan. Reaksjonene har ikke latt vente på seg. Nei. Jeg har fått flere meldinger fra mamma, og har sagt... Utrolig artig program, ja. Og søsteren min har sagt utrolig artig program. Ja. Og jeg så på programmet og viste det hjemme til Anette også. Ja. Og vi satt og lo så mye mer enn jeg hadde trodd. Ja. For man ser på det første gang jeg har vært med på meg selv, så føles det litt sånn, vi lager mye sånn, jeg skal le hele tiden, og faen, knegget som faen. Her er det en lun, fin underholdningsverdi, som gjør det egentlig til et vanlig, ordentlig TV, et artig, hyggelig TV-program. Ja. Som kunne gått på torsdagskvelden, eller danket ut Trulsala Hellstrøm, ja, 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 ja. I day of the week. Vi skal nå se episode 2 ja. Av vår tur til Ørnes. Og jeg gleder meg, for jeg har ikke sett det. Og jeg synes det var en fin serie. Selv om Bernt kranglet med flyvertina på flyet oppover. Vi dro til Ørnes film, du, for å sette opp show. Episode 2 kan du se av vår reise og forberedelsen til showet etter denne lille reklambussen.